Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. I denne videoen så skal jeg vise deg hvordan du går frem når du skal sette inn et ærme inn på en bol. Og nå er det da snakk om rette isydde ærmer. Jeg har satt inn det ene ærmet slik at du skal se hvordan det ser ut. Her er det, hvis vi ser litt lenger ned her, ser vi det at bolen går rett opp. Og så er det ikke noe innsnitt her som gjør at ærmet kommer lenger inn på bolen, men bolen går rett opp, og så er ærmet da fortsetter ut fra bolen. Og da er det sånn at med så mye mønsterstrikk så er det jo fint å kunne fortsette å strikke rundt på bolen selv om man trenger et hull til ærmet. Så det som er gjort i dette designet er at når bolen hadde en bestemt lengde, så felte jeg av en maske i hver side av bolen, og på neste omgang så la jeg opp 7 nye masker. Og det er de 7 maskene som du ser er strikket imellom disse to gule trådene her. Det er oppklippsmaskene mine. Her skal jeg klippe opp til ærmehull. Så før jeg strikket ferdig høyden på bolen, så la jeg ærmet inntil bolen. Og så sjekka jeg at overvidden på ærmet, altså bredden på ærmet, at den ville passe inn i det ærmehullet som jeg hadde. Så jeg måtte passe på at jeg ikke strikka for langt opp, for da ville jo ærmehullet vært større enn vidden på bolen. Og det, høyden på ærmehullet skal heller ikke være kortere, altså, enn overvidden på bolen, nei, på ærmet. Det ville også blitt feil. Så bredden på ærmet må altså passe med høyden på ærmehullet. Nå har jeg kommet så langt at jeg skal sette inn det andre ærmet. Og jeg tenkte bare jeg skulle vise deg hvordan jeg går frem da. Som sagt, altså jeg har målt at høyden på ærmehullet og bredden på ærmet, overvidden på ærmet, er at det vil passe. På siste omgang på bolen så felte jeg av de 7 oppklippsmaskene i hver side. Så her har jeg nå en avfellingskant, og nederst har jeg en oppleggskant. Og da kan jeg klippe greit imellom der, uten at noen ting rakner. Det vil si, det kan jeg gjøre fordi at jeg har strikket i et garn som består av 100% ren ull. Det er ikke noe superwash, det er ikke alpaka, det er ikke merino, det er ikke mohair, det er ikke noe silke, ingenting som er glatt og som gjør at trådene sklir fra hverandre. Det er ren ull, og ren ull har såkalte mothaker som setter seg fast i hverandre. Her er et lite stykke, det stykket som jeg klippte av oppi halsåpningen her. Og kan jeg fjerne dette her litt? Og her kan du se at når jeg klippte det her, så kan jeg dra ganske greit i det uten at det rakner, eller uten at det trekker seg oppover og rakner videre oppover. Ser du her? Nå er det mye mønsterstrikk også, sant? Så her, selv om jeg drar her nå, så går det ikke noe særlig lenger ut enn cirka en maske, altså. Litt sånn småfjorden som ramler av. Men den her kan jeg la katten leke med ganske lang tid uten at den rakner. Nå skal jeg vise dere hvordan man klipper det i dette ærmehullet. Så nå har jeg lagt bolen litt sånn på siden her. Det er mange som gruer seg til denne klippingen. Hvis du er en av dem som synes dette er kjempeskummelt, så er det ikke verre enn at du kan sy forsterkningssømmer på innsiden av denne markeringen for oppklippsmaskene. Da syr du bare cirka, ja, rett på innsiden her, og på innsiden nedover på andre siden, enten med maskin, eller du kan også sy for hånd, gjerne da med ulltråd da, for å få disse fibrene til å hekte seg i hverandre. Og det har jeg egne videoer på, eller jeg har ikke tatt noen video av hvordan man syr på maskin, for det er så innmari klønte med kamera og stativer og symaskin, og jeg har rett og slett ikke utstyret for det. Men jeg har en video som viser hvordan du kan sy for hånd. Så nå skal jeg klippe. Nå tar jeg fram en saks, enkelt og greit. Og så klipper jeg nå fra oversiden og ned. Jeg klipper midt i feltet for oppklippsmaskene. Akkurat dette feltet
består av 7 oppklippsmasker, så jeg klipper i den midterste av dem da. Da er det matematisk sett, så er det nå 3,5 maske på innsiden av hver av disse merketrådene, som du ser på siden her. De merketrådene, de har jeg hatt på mens jeg strikket forstykket og bakstykket. Av den enkle grunn er at da kunne jeg se hvor diagrammet mitt skulle begynne og hvor det skulle slutte. Forstykket og på bakstykket, for det var ikke helt likt. Og jeg beholder den på også til jeg har sydd fast ærme, rett og slett fordi at da ser jeg hvor jeg skal sy fast. Når jeg skal sy ærme innpå, så vil jeg gjøre det akkurat i dette sporet mellom oppklippsmaskene og forstykket, eller da mellom oppklippsmaskene og bakstykket. Så da er det greit. Det er akkurat som at jeg har merket eller tusjet opp eller merket på en eller annen måte, men her altså med tråd, gul tråd. Men jeg ønsker å fikse dette ermet og sette det inn fra vrangsiden, så jeg må overhenge bolen. Det er jo egentlig gjort på 0,5 svisj. Skal vi se. Sånn. Og her vil du da se på det andre ermet. Ser du at det har jeg allerede sydd inn. Og så er det jo en sårkant da, denne klippekanten. Den har jeg pakket inn under dette belegget, som jeg da strikket helt til slutt på ermet. Strikket jeg noen pinner frem og tilbake på pinnen frem og tilbake, i stedet for rundt. Da får jeg en splitt midt under ermet, som også gjør at jeg får mer bevegelighet under armhulen min. Når jeg nå skal legge dette ermet inn, så vær litt påskrudd, ha hodet litt påskrudd og vær litt logget på når du gjør det, for jeg har hørt historier om folk som har klart å sette ermet inn feil, sånn at de har fått midt under, har det liksom fått opp, og dermed så ender de opp med en skrå overarm og en helt rett underarm, og det vil du ikke. Økningene og den skrå delen, den vil du ha at skal peke nedover. Og jeg skal legge ermet inn i bolen med rette mot rette, så det vil si at jeg vrenger ikke ermet. Jeg putter det inn med rettsiden mot rettsiden, inn i bolen på denne måten. Det jeg også har gjort før jeg begynner med dette her, det er at jeg har merket av, jeg har satt et merke på midt på ermet, altså oppå toppen på ermet, og så har jeg jo da denne splitten nederst her, som er midt under ermet. Så det er lett å orientere seg her med hva som er midt oppå og midt under, fordi at midt oppå armet, det vil jo jeg sette fast akkurat i skuldersømmen. Det er jo ikke en søm på skulderen, men dere vet at jeg kaller det det. Men jeg vil da altså sette fast midt på armet i den sømmen eller avfellingspinnen da vil jeg strikke et sammen for å bakstykke. Nå har jeg satt fast det der. Og så bruker jeg en sikkerhetsnål og setter fast midt under, altså i splitten her, med midt i siden, altså over den avfelte masken da, nederst i ermehullet her. Setter jeg den fast der. Og den eneste grunnen til at jeg setter disse sikkerhetsnålene her, det er for at arbeidet ikke skal skli mens jeg holder på. Nå skal jeg legge arbeidet litt sidelengs, for det er mer hensiktsmessig for meg når jeg skal vise deg videre. Og så går du inn, og så rister du litt rann, og sørger for at ermet ligger liksom helt jevnt rundt da, inni dette ermehullet. Og det er en smal sak når du har et erme som passer inn i ermehullet. Jeg har mange videoer. Ikke mange, men jeg har i hvert fall flere videoer hvor jeg viser hvordan man syr maskesteng. Jeg har en video fra Kromspring, mener jeg, og jeg har i hvert fall en video fra langt tilbake, fra jeg holdt på med regnværskofta. Og det handler altså om hvordan man kan bevege tråden mellom bolen og ermet, for at det skal bli penest mulig på fremsiden.
Jeg vil heller at du skal se en av de videoene, enn at jeg skal gjøre et helt nytt opptak nå, med noe som jeg egentlig, altså med en jobb jeg har gjort tidligere. Men poenget her er altså at du skal sy mellom dette belegget her, da syr du den øverste ensfarga omgangen, som det står i oppskriften at du skulle strikke på dette designet, at du beveger deg mellom den omgangen, og dette sporet hvor jeg har den gule merketråden. Det er der nålen din skal gå opp og ned. Og da vil du få, da vil du se at sømmen på framsiden, den er helt storrett, fordi at den er sydd mellom de to samme maskene oppover på hele for- og bakstykket. Når ermet er sydd fast, så har du en sårkant. Da bretter du belegget over, og da pleier jeg å trekke ermet ut igjen. Da synes det er enklere. Men da bretter du belegget over, og så nester du sammen belegget med for- og bakstykket, på samme måte som jeg viste når det gjaldt den halskanten her oppe. Så blir det bare så uendelig vakkert og pent. Så vasker du plagget, og så kan du gjerne glatte litt og dempe litt og klemme litt ekstra ned, for den kanten her med både sårkant og belegg, den blir litt tykk, ikke veldig, men litt. Så den kan du klemme litt ekstra flat når du driver med etterarbeidingen av plagget. Det var det jeg skulle vise deg, og jeg håper at du tør å klippe i ditt plagg. Det er ikke farlig hvis du har brukt garnkvalitet som det går an å klippe i. Og hvis du har en sånn strikkeprøve av det garnet du har strikket med, hvis du har en liggende, så prøver du bare å klippe i den lappen først. Og du må gjerne også bruke den lappen da, vet du, til å vaske den, så ser du hvordan ting vil oppføre seg i vask. Det er mitt beste råd. Eller strikk en prøve. Sånn, det handler jo bare om å bli litt mer sikker på det man driver med. Da ønsker jeg masse lykke til med ditt prosjekt, og så gleder jeg meg til å se bilder av det du har laget. Hei så lenge!